See if God will send his angels, and if God will send, and if God will send his angels, will everything be alright? Endelig dagen her! Ja, den vi gleder oss til hvert eneste år! Ja, og som alltid skal vi juble høyt til sky over denne store gleden! Som bare blir større og større for hver gang vi er med på det! Ja, for jo mer vi tenker på dette store som har skjedd, jo større blir det! Og nå er det tid for juling igjen! Dere, vi begynner å nærme oss. Kan du se stallen? Ja, ja, der! Der den! Ja. Yes. Yes! Husker dere første gangen? Hvem kan vel glemme det, hvis de får hyddene på marken? Ja, først var de ganske redde. Ja, ja, men etter hvert så forstod de at det ikke var noe å være redde for. For vi kom med et gledesbud. Et glede til hele folket. Ja, og nå er det tid for å rope det ut igjen. Om lyset, det største lyset av de alle. Er det rart at jeg er glad i lyset? Nei. Et barn er født i Betlehem, i Betlehem. Nå gleder seg Jerusalem. Halleluja, halleluja. Men dere, det er jo ikke bare Betlehem dette gjelder. Nei, det har du jammen rett i. For selv om det skjedde en gang for lenge siden i Betlehem, så gjelder det for alle, alltid. Hva med en liten omskriving som dette? Et barn er født på gården vår, på gården vår. Vi gleder oss hver dag som går. Halleluja, halleluja. Et barn er født på gården vår, på gården vår. Vi gleder oss hver dag som går. Halleluja, halleluja. Men nå må jeg egentlig stikke, egentlig. Ja. Ha det bra. Ha det. Dere, lasersveit er kult, men det er ingenting i forhold til hva vi har sett i dag. Ja, det har du helt rett i, Vingard. Det var helt rått. Tenk at vi fikk være med på å rope ut verdens glede enda en gang. For lyset kom til jorda i Betlehem for hele folket, så nå kan alle folk rope halleluja, så det runger i hele galaksen. Kan vi ikke ta den der julejubelen en gang til, da? Ja, det gjør vi! Halleluja! Halleluja!